Freddy. Ja da, han gir bang gass. Ja, kjører opp mot Augene, som det heter. De to klippene der er Augene. Ja, løysen er fint. Dropper fint der ballen der. Opp mot buskene for ballen der. Ja, drar seg fint forbi der og ned mot puppene. Men hvilken pupp tar du? Går for venstre pupp. Høyre for oss. Ja, ballen der gir bånd gass i bånd. Bare ikke treff hoppet nå, så er du grei. Neida, kom med ut med Volkswagen-flagget. Ball der, Hodevik-Våga.